I 2005 fantes det mer enn 600 ulike musikkformer. Det var trekspillmusikk, black metal og visesang. Men noe skjedde. I løpet av de neste to årene begynte alle disse musikkformene å forsvinne. En for en. Og i 2007 står kun én musikkform tilbake. Den engelskspråklige poppen. Bak poppens totale verdensdominans står selveste Satan. Han har sørget for at ingen husker eller liker noe annen musikk enn pop. Men langt mot nord, i Norge, finnes en undergrunnsbevegelse kalt Visesangens Brorskap. Brorskapets leder holder visesangen levende ved å spille den på en hemmelig og utilgjengelig radiofrekvens. FM 378,91. Han venter på muligheten av at befolkningen en dag skal slå tilbake. Mot Barbie Girl, mot Baby One More Time og mot Macarena. Og nå, våren 2007, er tiden endelig kommet. Alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosa buena. Baila tu cuerpo, alegría Macarena, Macarena. Baila tu cuerpo, alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosa mala, la alegría y cosa mía, cosa mía, cosa mía, cosa mía, cosa mía, cosa mía. Unnskyld. Ja, lilla kompis. Pikken Andersson? Nei, pikkan. Pikk. Ang. Alla fått det. Ladies and gentlemen, I'll give you the future of pop music. Meet Taboo. Come on, give me some hanky-panky. But we are tired. You're not tired. You're lesbian. they say they are horny. Yeah, but they're also caring. Yes, not only horny, but also caring. They care about all the hungry children all over the world. So I give to you the Stars for Starvation. Tobias. Look at me, look at you. We can see what to do. Help the poor, give them more. We gonna to give them food. What can Hallå, ja. We are stars for starvation. Starvation. Men lilla tjatan, lyssna på mig. Du ringer och stör nu dig och tittar på video. Starvation. De köper det här så. Ja, puss på dig. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Tabu där alltså. Ja. Klockan är 3:30 och du hör på Pop Till You Drop. Yep. Vi ska vidare till vårt fasta inslag. Vegard och Bård hör på andra kanaler. Oh. Det blir gøy. Ska vi se. Är du klar? Yep. Jesus är med oss. Jesus går bland oss. Där är Jesus, kamraterna. Jesus brothers, hello. Halleluja. Halleluja. Olga 62. Och Bingo. Olga 60. Oh, hello Bingos. Hello. Ja, da blir vi for så vidt å bli ferdige. Du, vær litt forsiktig med den, Anna. Welcome to the terrorist radio. Dette er helt nye frekvensområder. Hæ? Ok, helt nytt. Kalle pils ligger i vannet.
Ja, der har vi vist en endring igjen. Skal vi se. Hallo? Skru av. Unnskyld? Skru av musikken før det er for sent. Hallo? Hallo? Visesang i sektor 7G. Satan, Satan. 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 Lilla gumman, var är du? Men Satan, där är du. Jo, så här förstår du. Det är så här att de här jävla visångarna är tillbaka. Jag vet. Men lugn för Satan. Bägge mina bästa agenter är på väg. Agent Jan? Not so fast, motherfuckers. Jeg er Jan Eggum, og dere er i livsfare. Er ikke du Jahn Teigen, og vi er i livsfare? Om jeg er Jahn Teigen eller Jahn Eggum, det spiller ingen rolle. Dere er allikevel i livsfare. Pass opp! Er alle gitarer skuddsikre? Bare de akustiske. Kan det være en ting du har etter, tror du, kanskje? Du Satan, vi ska kunna ta det här på telefon nästa gång. Nej, jag bara frågar. Här står jag med två stickpiller. En vit och en hvit. Hvis dere vil fortsette å leve i en fantasiverden, så tar dere den hvite pillen. Hvis dere derimot er klar for sannheten og vil se hvordan den virkelige verden er, da tar dere den hvite pillen. Jeg er mest klar for den hvite, da. Nei, vi tar selvfølgelig den hvite. Hæ? Skal den helt opp, da? Helt opp.